Fredrik, den ikke født, hvis jeg heter Georg Fredrik da, men vi har kuttet ut Georg sånn til dagen. Det blir mye navn. Ja, anyway, født 1. februar 43 i Sandefjord, fordi at mora mi sklei på glattisen, så jeg ble født en måned for tidlig. Men egentlig jeg fra Bærum. Ja, så studerte jeg historie og kunsthistorie og etnologi på Blindern, og så jobbet jeg med utgravene i Gamlebyen og forskjellig sånt nå. Så jeg fikk en sånn utdannelse som var garantert ikke å få noe å leve av. I og for seg, men så fikk jeg en jobb i Norsk Kulturråd, et engasjement som skulle vare i 3 måneder, og det varte jo for så vidt i 30 år. Så kom jeg inn i det, så begynte med registrering av gamle fartøyer, og så hadde jeg kontor på Sjøfartsmuseet. Og så er det jo ikke noen formell utdannelse på sånn med båter, men biblioteket på Sjøfartsmuseet, det er jo det, altså det du ikke finner her når det gjelder nautisk litteratur, det finner ingen andre steder i landet. Nei. Så det ble jo, man måtte jo lese seg opp da. Og det var utrolig hva det var. Sånn sett så fikk jeg på en måte litt sånn litt teoretisk bakgrunn da. Kunnskap om emnet. Og den ble jo rentesenk av den her ungarer, vet du. Og da fortalte Olav at og jeg som var tyngst, eller tjukk, eller hva som uttrykte, jeg måtte jo opp i masta. Du vant på hengbåten over, altså det der hølet kom opp, så det ikke sank. Jeg hadde jo kommet på besøk på kontoret på Bygdenes, vet du, i over 2 timer. Vi skulle se på tegnet. Og da fortalte han det. At jeg måtte opp i masta. Og da var det en av de der, da var det vel han der, en av disse Andersen-gutta fra Andersen-slippen som var der nede, og han satt. Spikret jo igjen den båten om natta, så han satt på bordet igjen og greit. Han var jo gast hos kongen i mange år. Du ser bildene på forhengen på siden, og han har litt sånn utstående ører, du ser ørene.